Hvor sprader det skikkelig nå? Har du tenkt å gå da, Fjellin? Nei, jeg får oppover, ja. Faen, det så lang tid. Halv. Det var ikke alt mer bilder. Det var heldig, for det var ikke alt mer bilder. Det var ekkelig. Stand in your line. Det på fangelsmålen, eller? Gunnar Martinsen. Da du vekk på den, Just